Da vil jeg benytte anledningen og takke fint fra Unni og meg. Takk for fine dager sammen. Det er alltid hyggelig å komme til Færøyene. Vi føler vi er veldig i familie, nordmenn og Færøye. Jeg vokste opp med naboer fra Færøyene på min hjemplass. Vi hadde familier som kom, de var malere. Og trivelige folk, flinke arbeidsfolk på min hjemplass. Men de lærte seg fort norsk, så jeg har aldri lært færøysk. Og jeg tror ikke vi kommer til å snakke det i himmelen heller. Jeg hadde en god venn nede i Israel, Mose Ben Smul. Han sa til meg, Gordon, du må lære hebraisk, sa han. Ja, hvorfor det? Det er det vi skal snakke i himmelen, sa han. Så sa jeg, ja, hvordan vet du det? Jo, det tar en evighet å lære det, sa han. Så det er bare å sette i gang og trene. En ting til som jeg har tenkt på, jeg ville bare nevne for dere. Alle de steder vi har vært pastorfolk, litt forskjellige steder i Norge, og alle steder vi har vært pastorfolk, så har jeg sett betydningen av at Guds folk må komme sammen. Vi har kommet sammen til bønn. Jeg har kalt sammen til felles bønn alle steder vi har vært. Og det å stå sammen i bønn, det gjør noe med byen og bygda og området du er og bor i. Så jeg vil oppfordre dere her, sett i gang med felles bønn. Det er noe djevelen er veldig redd for, og det er når Guds folk samler seg. Vi hadde vekkelsen på Vigeland, det er de områdene jeg vokste opp. Hva var det som var gjennomslaget i den vekkelsen? Det var Guds folk sto sammen i bønn. Så Gud velsigne dere. Der er mye godt som ligger foran. Vi skal stå på å lese noen steder fra Guds ord i Jesaja, kapittel 21, vers 11. Profeten Jesaja, kapittel 21, vers 11. Og der står det slik, vekter hvor langt på natt. Og det gjentas, vekter hvor langt på natt. Vekteren svarer, det kommer morgen, men også natt. Vil dere spørre, så spør, kom tilbake igjen. Så ber vi Herre om din nåde. Vi ber om din visdom og din åndsåpenbaring over ordet. Skal du velsigne hver eneste en som er kommet inn her på Misjonshuset i den ettermiddagsstund. Og vi ber om at du vil få tale til oss og gjøre ordet levende for oss. Amen. Jeg skal si litt til dere om tiden som ligger foran. Og vi har jo et levende håp og det. Vi skal se hva vi får tid til. Men jeg vil spørre, hvor er vi hen i dag i endetidsbegivenhetene? Jeg tror når vi ser ut fra det profetiske ord, så tror jeg vi er kommet nær den dagen som heter Kristi dag. Det er den dagen hvor Jesus skal komme og hente brudeskaren. Det er den dagen vi kaller for bortrykkelsen eller opprykkelsen. Og den dagen ser vi er kommet meget, meget nær. Og disse 3 dagene Kristi dag, den handler om når Jesus kommer bare ned i lufthimmelen. Herrens dag, da skal han komme ned på Oljeberget. Den dagen Kristi dag, det er en hemmelighet. Den dagen kan vi ikke si når skal skje, men den dagen det er Herrens dag, den er mye omtalt i Gamle Testamentet, og spesielt i Zakaria, i det 14. kapittel, beskriver den i detalj hva som skal skje den dagen. Og så har vi det vi kaller for selve dommedag, dommens dag, den ytterste dag, dommen fra den store hvite trone. Alt dette er interessante bibelstudier, men i møtene her, det er sånn jeg underviser på bibelskoler, og vi har møter hvor vi kjører mange møter, så kan du mer være spesifik. Men jeg streker opp noen linjer for deg. Og da er det viktig å spørre, hvor er vi hen i dag i endetidsbegivenhetene? Hele verdens oppmerksomhet i dag er rettet mot Midtøsten.
Og hvorfor er det rettet mot Midtøsten? Jo, for det er et land der i Midtøsten som heter Israel. Og det landet fikk en profeti, en mektig profeti. Og den profetien ble talt for 2750 år siden. Og den står i Jesaja, det er 36 kapittel og vers 8. Og der står det, hvem har hørt slikt? Hvem har sett slike ting? Kommer et land til verden på en dag, eller blir et folk født på en gang? For Sion har vært i barnsnød, og med det samme har hun født sine sønner. Under det skriftstedet der, i Jesaja 36 og vers 8, så kan du skrive 14. mai 1948. Det ble oppfylt for 76 år siden. Ble det profetordet oppfylt som var talt for 2700 år tilbake. Og da er det slik at Jesus fikk spørsmålet, hva skal være tegnet på at du skal komme igjen? Og hør hva jeg sier nå. Jesus kunne ikke ha kommet for 80 år siden, eller 40 år siden. Hvordan kan jeg si det? Staten Israel var ikke gjenopprettet da. Jesus kunne ikke ha kommet for 30 år siden. Hvordan kan jeg si det? Ørken ute i Negev-ørken, Judea-ørken, og når du tenker da på Israel, her nede, hva er det som skjer her nede når det gjelder ørken? I dag blomstrer det. Jesaja sier det skal bli som en Edens hage. Det som de sa var umulig. Og det er bare noen 10 år siden de fikk boret og fikk fatt i vann som gjør at ørken i dag blomstrer. Og Esekiel sier, den er som Edens hage. Og det ser du midt i de store områdene med ren ørken, bare sånn, så finner du flotte oaser hvor alt blomstrer på en fantastisk måte. Og så skal jeg si deg noe til. Jesus kunne ikke ha kommet for 10 år siden. Og hvordan kan jeg si det? For antisemittismen har aldri vært så stor som det den er i dag. Og der står et underlig vers i Matteus 24,9. Det skal hates av alle folkeslag for mitt navns skyld. Det ser vi i dag etter 7. oktober i fjor. Den enorme antisemittismen. Og når jeg ser hva som skjer på universiteter over hele verden, og ikke minst i Amerika, Amerika som har mange millioner jøder. Hvem var det som bygde opp New York for eksempel? Det var jødene. I New York bodde flere millioner, altså New York, New Jersey, og så Long Island, altså områdene der. Masse jøder. Hva er det de opplever i dag i Amerika? En antisemittisme som gjør at mange amerikanske jøder pakker sakene. Hvor reiser de hen? Til Israel. En sånn antisemittisme var det ikke for 10 år siden. Men Bibelen sier det skal det være før Jesus kommer igjen. Og den er veldig ekstrem, det vi er vitne til nå. Så vi lever ikke bare i profetiske tider, men vi lever i høyprofetiske tider. Og vi ser hvordan Midtøsten og Israel er trukket inn i denne veldige åndskampen. Og da står det i Johannes åpenbaring, det 1. kapittel, vers 3. Salig er den som leser. Og salig er de som hører det profetiske ord. Så når du er kommet på møte her i ettermiddag, da er du salig. For du sitter og lytter til ordets forkynnelse.
Og den tredje måten du kan være salig på, ved at du tar vare på det som der står skrevet. Når du går til det siste kapittel i Bibelen, i Johannes åpenbaring, kapittel 22, så sier han der i vers 7, «Se, jeg kommer snart». Men fra grunnteksten så står det, «Se, jeg kommer i et nu». Eller «Se, jeg kommer i hast». Det ble talt for 1950 år siden. Og enda er det ikke oppfylt, men vi har aldri vært så nær som det vi opplever i dag. Og da ser vi i det 10. verset i åpenbaringsboken kapittel 22, så sier han, «Sett ikke seil for de profetiske ord i denne bok». Hvorfor det? For tiden er nær. Og vi ser, før Jesus kommer igjen, så vil det være turbulent. Vi hadde 2 år med korona. Dere merket det også her på Færøyene. Og det var mange som vi var i Spania og hadde møter, vi var i Danmark og hadde møter, vi var jo flere turer til Israel. Ingen av de turene kunne vi ha tatt hvis ikke vi hadde tatt sprøyter under meg. Og mange sa, de må ikke finne på det. Så sa jeg, pass dine egne saker. Jeg er voksen og står for hva jeg gjør. Og jeg vil jo rundt og forkynne. Jeg vil ikke sitte hjemme i stua. Så jeg var veldig fremodig akkurat på det. Men hva lærte den tiden korona? Hva lærte vi? Vi gikk inn i et veldig overvåkingssamfunn, og vi ble overstyrt. Det andre vi lærte var det at pengene ble verdiløse. Det gikk ikke an å bruke kontanter, du måtte bruke kort og system. Og det tredje koronatiden lærte oss, vet du hva det var? Vi fikk et virus som var mye verre enn korona. Det viruset heter frykt. Det var ikke bare ikke-kristne som var grepen av frykt, men tenk på alle kristne som ble grepen av frykt. Og det burde vi jo ikke ha blitt. For midt i en urolig tid så sier Herren, min fred gir jeg dere, ikke den fred som verden gir. Og når koronatiden var over, så trakk vi et lettelsessukk, i alle fall i Norge. Og så brøt krigen fra Russland ut mot Ukraina. Europa hadde egentlig hatt 80 år med fred og harmoni. Det hadde vært uro i Kosovo, det kjenner vi til, Kosovo-krigen. Men stort sett i 80 årene hadde Europa hatt fred, og så kjenner vi til hva som da skjedde den 24. februar for 2 år siden. Så i 2,5 år hadde denne vanvittige krigen utviklet seg. Og jeg har sagt, den krigen som skjedde der, den krigen hvor Russland gikk til krig mot Ukraina, den krigen er opptakten til noe mye, mye mer. Og det ser vi, hva som ligger og hva som kommer. Jeg skal nevne litt mer om det litt senere. Og så fikk vi oppleve det tragiske i fjor, den 7. oktober, med det som Israel da ble rammet av. Og så ser vi da, som jeg nevnte tidligere i et møte, den veldig verdensomspennende antisemitismen, den forbereder i dag for Gog-krigen, og den forbereder i dag for Antikrist og hans komme. Og da spør jeg, hvor står vi henne i de profetiske begivenhetene i dag? De store endetidsbegivenhetene er jo knyttet til Midtøsten. Og vi ser hvordan Israel er veldig involvert i dette som skjer. Men det som jeg synes er interessant med dette landet, det er det som står i Jesaja, kapittel 43, vers 5. Og vet du hva der står? Gud skal dra jødene tilbake. Og så nevner han helt konkret. Han sier, når han drar jødene tilbake, så skal han dra de først ifra Østen. Og hva er Østen? Det er her nede med Kina og Asia. Gud drar de fra Østen tilbake til landet. Og så sier han videre, han skal dra de fra Syden
det de arabiske landene fra Syden. Og tenk på det, etter 1948 var det over 1 million jøder i de arabiske landene. Hvor mange jøder er det tilbake i de arabiske landene i dag? De fleste av de 22 arabiske landene er rensket fra jøder. De regner med det er mellom 2 og 4 000 jøder igjen i noen få av de arabiske land. Fra Syden. Så sier han, jeg skal dra deg tilbake fra Norden. Det er tidligere Sovjet med Russland og Ukraina og de store antallene jøder, og fra det området som heter Hvite Russland, Belarus i dag. Gud drar jøder tilbake fra disse områder. Og så sier han noe mer. Hvem han skal dra tilbake? Han skal dra tilbake fra Vesten. Og hva er Vesten når du ser på kartet her? Jo, Vesten har med Vest-Europa og Amerika å gjøre. Gud drar jøder tilbake. Og vet du hva? I dag er det jøder i Israel. Fra 140 nasjoner i verden. Vet du hvilket under det er? Et mektig under. Og når du leser Jeremias 16 og Jeremias kapittel 23, så sier han bruker fiskere. Og dere er vant til å fiske her på Færøyene. Det er fiske dere lever av. Og når du fisker, så fisker du med not, og du fisker med garn, og du fisker med line. Jeg har drevet og fisket. Og fiske, det er bildet på sionismen, lengsten tilbake til landet. Men når ikke det går, så bruker Gud jegerne. Og hva er jegerne et bilde på? Antisemittismen. Og vi ser antisemittismen, hvor stor den er i dag. Og da skjønner vi, denne tiden vi nå er inne i, så er det veldig høyprofetiske tider. Og så ser vi Israel. Det ligger der som et lysende lys og lyse, for det er et levende demokrati. Der med 22 arabiske diktaturstater rundt seg. Mye kunne vi ha nevnt når det gjelder dette. Men når du leser Esekiel kapittel 36, så står det 21 ganger, jeg vil. Har du den nye King James-oversettelsen, så står det, jeg skal. Og Gud viser der i dette kapitlet hvordan han skal dra jødene tilbake, for både folket og landet hører sammen. Og så vil jeg si litt til deg. I Bibelen så møter du to interessante uttrykk. Du møter et uttrykk, kongen ifra nord. Og så møter du uttrykket, kongen ifra øst. Og hva er disse to kongene han beskriver? Jo, når det gjelder kongen fra nord, så gjelder det tidligere Sovjet med Russland, spesielt, hvor du leser om det i Esekiel 38. Og der sier han i kapittel 38, og så sier han i vers 15, da skal du komme fra ditt land, fra det ytterste Norden. Du har mange folkeslag, og en stor skare, og en tallrik hær. Og så sier han i vers 16, du skal dra opp mot mitt folk som en sky og skjule landet. Og så nevner han der i vers 16, i de siste dager skal det skje. Og vet du hva? I dette kapitlet sier han også, han skal legge kroker i kjevene på Russland. Og i dag er Russland så tungt inne i Syria. De har en stor flåtebase her nord, de har en veltrimmet hær her nede i Syria, og det er Russland som har vært med og stabilisert Syria. Så Russland er allerede dratt ned i Midtøsten. Og det som skjedde nå, i forbindelse med at Iran har sagt at de vil gå til krig mot Israel, så har de fra Russland sendt ned masse fly med utstyr som skal være med og hjelpe Iran hvis Amerika og Israel
går til motangrep mot Iran. Det er kongen fra nord som reiser seg. Og da har du det jeg nevnte her om kvelden, hvordan Russland og hatet fra dette landet, det skal bli veldig tydelig, som vi ser i dag. Men så sier han kongen fra Østen. Hvem er det? Det er Kina. Og når du går til Åpenbaringsboken 16, vers 12, så sier han, den sjette engelen tømte sin skål i den store elven Eufrat, og vannet i den tørket bort for at det skulle ryddes vei for kongene fra Østen. Kongene fra Østen. Nå skal du høre noe interessant. Det som viser seg er det at Russland de siste årene, så har Russland alliert seg med Iran, Nord-Korea og Kina. Russland kunne aldri ha holdt på med krigen mot Ukraina så lenge som de har gjort, uten at Russland hadde fått hjelp utenifra. Og fra Kina så får Russland veldig mye teknologi som de bruker i militæret. Det får Russland fra Kina i dag. Fra Iran får Russland enorme mengder med droner som brukes i Ukraina. Fra Nord-Korea får Russland enorme mengder med ammunisjon. Uten denne støtten så hadde Russland aldri kunnet holde på med krigen som de gjør. Er du klar over det? Så det er et veldig spill. Men så skjedde det noe i midten av juli. Og hva skjedde i midten av juli? Det skjedde borte i Amerika, i Washington. Der var det store NATO-toppmøtet som var der. Hva var det som kom for en dag under det NATO-toppmøtet? Det er ikke bare Russland som har bygd allianser mot Asia. Det har NATO også gjort. Og hva er det NATO har gjort? De har nå bygd allianser mot Sør-Korea, Japan, Australia og New Zealand. Og det er veldig spesielt. Og så vet vi det er veldig spent mellom Kina og Taiwan i dag. Men så sier den japanske statsministeren som var der i Washington den 12. juli, og vet du hva han sa? Det som har skjedd med Russland, som gikk imot Ukraina, det samme kan skje i morgen med Kina, som går imot Taiwan. Tror du verdenssituasjonen er spent? Ja, det skal jeg love deg. Vet du hva jeg er glad for? At jeg er frelst i denne tid. Jeg er så takknemlig for at jeg har billetten i orden. Og vet at dette ragnarokket, det kommer. Og da vet vi at Herren, han har overblikket. Og da kommer vi inn på det som er litt viktig, også å understreke litt grann. Når det gjelder denne Gog-krigen, som Esekiel 38 og 39 taler om, denne kongen ifra nord, han blir beskrevet der i Esekiel 38 som fyrsten over Ross, Mesek og Tubal. Ross er det gamle navnet på Russland. Mesek, det gamle navnet på Moskva. Og så nevnes 5 land. Persia skal være med. Kush, som er dagens Sudan og Libya. Det gamle Put. Ross er Russland, og Togarmer, det er Tyrkia. Alt dette ser vi ligge i dag til rette. Og så har vi det som vi kaller for disse islandstatene, Magogs land. Og Tyrkia er jo veldig spesielt det som skjer med Tyrkia, som er NATO-land i dag, men som er så harm og har en president som igjen og igjen sier Israel vil vi være med å kjempe med og utslette dette landet. Hør, Gud skal dra Russland ned til Israel. Hva er det som gjør at Russland skal ned til Israel? Hva er det som er interessen for Russland? Jo, da skal du være klar over det lille landet som ligger der med 22 muslimske stater omkring seg. Det lille landet der har de siste 10 årene funnet noen av de største gassforekomstene i hele verden. I hele verden.
Og når både England og Tyskland og Frankrike og Benelux-landene, når de sa nei til den russiske gassen etter Russland gikk inn i Ukraina, hvor skulle Europa få hjelp ifra? Så var de for 2 år siden, i mai 2022, var EU-kommisjonen nede i Israel og spurte, kan dere hjelpe oss? Og tenk hvor mye vondt Europaunionen har gjort mot Israel. Alle fordømmelsene som Europaunionen har rettet mot Israel. Det er jo helt utrolig. Og så kommer de ned, kan dere hjelpe oss? Hva sier Israel? Vi skal hjelpe dere. Vi skal hjelpe dere. Og så skriver Israel og Europapresidenten under en kontrakt. Og den kontrakten hvor Israel skal levere gass til disse landene, EU-landene i Europa, den gjelder fra mai 2022 og frem til mai 2050. I første omgang. Hva er det Israel gjør nå? Jo, Israel holder på å bygge en gassrørledning herifra over Kypros, inn i Hellas og videre inn. Den skal stå ferdig nå neste år. Nå driver de og frakter denne gassen til Europa med båter. Og vet du hva? Dette har Bibelen talt om. Det står i Bibelen det nå sier at Gud skal velsigne dette folket. Vet du hva det står i Jesaja, i det 60. kapittel? Så står det slik, og legg merke til hva vi leser. For du vet, Israel har vært så misunnelig på mange av de arabiske landene som har så rikelig med gass og olje, og Israel har ikke hatt noen ting. Og så åpner Gud dører for dem. Og så står det i Jesaja 3 og vers 5. Da skal du se det og stråle av glede, og ditt hjerte skal banke ut ved seg. Og så kommer det, for havets rikdom skal vende seg til deg, og folkenes gods skal komme til deg. Havets rikdom. Der nede fra dypet henter de opp denne rikdommen, og så er de med. Og Israel har jo allerede gitt Egypt masse. De forsyner nå Latvia med gass, og de forsyner nå flere land i Europa med gass. Hva opplever Israel da? Landene må jo betale, og hedningenes gods kommer tilbake til deg. Der ser du hvordan Gud snur alt, og så er dette med å styrke Israel i deres situasjon. Dette er et gammelt løfte som Herren står bak. Derfor vil jeg si til deg, og hør hva jeg sier nå, det bør du legge på hjertet. Tror du at denne karen som heter Putin, som sitter nå i Russland, her oppe i Moskva, tror du han er begeistret for at Israel nå forsyner Europa med gass? Det må du være klar over. Det er han ikke. Igjen vil Russland og Russlands ledelse feste øynene, ikke bare på gassforekomsten som Israel har, men på det havet som du kjenner heter Dødehavet. Det havet der er så fullt av mineraler og rikdommer, og hele verden er avhengig av det havet. Er du klar over det? Til og med på Færøyene, hvor ikke det har så veldig mye dyrket mark, så har det kunstgjødsel. Og kunstgjødsel, det kommer av det de utvinner, pottaske, som de får fra Dødehavet. Og så er det mye kremer, flotte kremer, som ikke virker på oss mannfolk, men det virker godt på dere damer. Det blir alltid 10 år yngre, sier de, men vi mannfolk, vi blir bare eldre, så du trenger ikke prøve hvis du er mann. Du kan bare glemme alt det der. Og da er spørsmålet, når tid kommer Antikrist til
å gå, eller når tid kommer Russland til å slå til mot Israel. Svært mye viser at denne invasjonen, den kommer til å skje før Daniels 17. årsuke begynner. Og den invasjonen hvor Russland kommer, den kommer ikke til å skje med en gang menigheten er borte. Men det blir når pakten mellom Antikrist og Israel, når den skrives under, som du leser om i Daniel, det 9. kapittel og vers 27. Så du skjønner, vi lever i så spennende tider, høyprofetiske tider. Og hva er det vi står foran? Jo, dette området her, der nede i Midtøsten, vil få så veldige konsekvenser. Og de store endetidsbegivenhetene er knyttet der til Israel, hvor Iran vil spille en stor rolle. Og Iran i dag, kjenner vi til, er det store terrorstaten i Midtøsten. Så verdensbildet, det er utrolig urolig. Jeg vil også ta det med til Zakaria. For det er en profeti som gjelder Jerusalem. Og vi ser i dag hvordan verdens nasjoner vil løfte på Israel og løfte på Jerusalem. Og da står det i Zakaria, det 1. kapittel, «Jeg er meget nidkjær», står det, «for Jerusalem og Sion». Hva er Sion? Det er det åndelige uttrykket på Jerusalem. Gud er nidkjær for sin hovedstad. Er du klar over det? 147 nasjoner. I FN er det 193 nasjoner med. 147 nasjoner har skrevet under på at Jerusalem skal deles, men Gud har sagt, den skal ikke deles. Og så understreker han her, i vers 15, i kapittel 1 i Zakaria, «Jeg er meget vred på de trygge hedningefolkene. Jeg var bare litt vred, men de hjalp med til ulykken». Så de som er med å løfte på Israel, løfte på Jerusalem, de kommer til å skade seg selv. Og vi kunne ha sagt veldig mye omkring det. Men så går vi til det 12. kapittel. Og det 12. kapittel her i Zakaria, det er rett inn i hva vi opplever i dag. Og hør hva han sier i vers 2. «Se, jeg, sier Gud, gjør Jerusalem til en løftesten, en tomleskål for alle folkeslagene». Hele verden har en mening i dag om Israel og Jerusalem. Men det er Gud som virker det fram. Det er ikke statsminister Netanyahu eller den israelske regjering. Nei, jeg gjør Jerusalem til en tomleskål, sier Gud. Og så sier han i vers 3, «Jeg vil gjøre Jerusalem til en løftesten for alle folkene». Og så sier han, «Alle som løfter på den skal såre seg selv. Ja, alle jordens hedningefolk skal samle seg mot det». En sånn situasjon hadde vi ikke for 10 år siden. En sånn situasjon har vi i dag. Forstår du da hvor viktig og tydelig det profetiske ordet er? Og så sier han i vers 3, «Alle som løfter på den, hva vil skje, skal såre seg selv. Ja, alle jordens hedningefolk skal samle seg mot det». Så skal jeg ta det med til noe meget interessant som du kanskje aldri har hørt. Og hva er det? Gud har selv en tydelig løsning hva han skal gjøre, og hvordan han skal gjøre det i Midtøsten. Og det står i Daniel, i det 10. kapittel. Og i Daniel, de første 11 versene, så har han et mektig syn hvor han får se Jesus i all sin herlighet, sånn som Johannes ser i åpenbaringsboken i det 1. kapittel. Og så står det i Daniel, det 10. kapittel, vers 12 og 13.
Så sa han til meg, Herren altså, talte til Daniel, frykt ikke, Daniel, for fra den første dagen du vendte ditt hjerte til å vinne forstand og til å ydmyke deg for den Guds åsyn, dine ord blitt hørt, og på grunn av dine ord jeg kommet. Hvem det som kommet? Det engelen, fyrsteengelen Mikael. Mikael. El betyr til Gud. Så sier han i vers 13, her i Daniel kapittel 10, Perserrikets fyrste. Ja, du det som områdene i dag med Iran. Den gang Perserrikets fyrste sto imot meg i 21 dager, men se, da kom Mikael, en av de fremste fyrstene, og hjalp meg, for jeg var holdt tilbake deres kongene av Persia. Og så står det i vers 14, engelen Mikael, en fyrsteengel som i den himmelske verden for Israel. Og hør hva han blir sagt, nå jeg kommet for å la deg få vite hva som skal hende ditt folk i de siste dager. De dager vi inne i nå. For dette et syn om de dagene. Og så står det videre her i vers 20 i Daniel 10, et mektig kapittel. Jeg vil kunngjøre deg hva som skrevet i sannhetens bok. Det ikke en eneste som står sterkt med meg mot disse, uten Mikael, han som fyrste, eller der står den engelske, han som prins for Israel. Så Mikael, denne fyrsteengel, en prins av Israel, han skal stride for Israel og det jødiske folket i endens tid. Og når du da leser i det 12. kapittel i Daniel, så står det, på den tiden skal Mikael stå fram, den store fyrsten. Og hva gjør han? Han verner om Israel, sitt folk og deres barn. Så Gud skal vende alt dette om, og Gud skal vise hvilken autoritet der i den åndelige verden. Og når du går til Åpenbaringsboken 12, så beskriver han også denne Mikael som stred der mot dragen, der i avslutningstiden, og dragen og hans engler, altså det djevelen selv, ble styrtet ned av Mikael og hans engler til jorden. Vet du hva? Det herlig å være på den seirende side. Gud har kontroll. Han skal føre retten fram til seier. Og det var dette som Daniel beskriver om skulle skje. Så du finner ikke menigheten i den 17. årsuke. Da menigheten løftet hjem. Halleluja. Og da venter vi på det som ligger foran. Basunen skal lyde. Og vi inne i den siste tiden av disse dagene før Jesus skal komme igjen. Og når vi ser alt dette som skjer, så det viktig å være klar over Jesus har, og han i sitt jordeliv, så ble det sagt om Jesus. Og Jesus sa det selv, dag og time vet ingen. Ei heller sønnen, sa han. Men i dag sitter Jesus ved Faderens høyre hånd. Der en tett kommunikasjon mellom Faderen og Sønnen. I dag i himmelen vet Jesus om når tiden skal komme. Men det Faderen som skal gi beskjed når han kommer. Og han kommer ved den siste basun. Hvor basunen skal lyde. Og denne basunen i 1. Korinterne 15 og 1. Tessalonikerbrev 4 og 16 og 17, det den samme basun. Og det viktig å være klar over. Men når du leser Åpenbaringsboken, så leser du om de 7 andre basuner. Hvilke basuner det? Det domsbasuner. Men i 1. Korinterne 15 og der i 1. Tessaloniker 4, det frelsende basun, hvor Herren kommer for å hente sin menighet. Men i Åpenbaringsboken 8 og 9 og 10, der det domsbasuner som skal lyde. Og jeg tror, og da vil jeg si til deg, og jeg vil legge det på ditt hjerte,
når menigheten, de frelste, er hentet hjem, hvilken religion blir den dominerende på jorda? Det blir islam. Og hør hva jeg sier nå. Det som skjedde den 7. oktober i fjor, hva Israel opplevde, blir en forsmak på det som kommer til å skje mange steder på jorden når denne religionen skal dominere, når det frelste skare er borte. Det er ikke mye håp. Det er jo derfor disse møtene skal være med å tenne deg, anspore deg til at du forstår hvor vi er henne i endetidsbildet. Og det er da du har disse seilene og basunene i første del av trengselen. Og det er mange som starter, når jeg har møter i Sverige, så snakker de om den store vedermøteren. Det er jo den som begynner i midten av trengselen. Men den første delen av denne 7-årsperioden, les i kapittel 6, 8 og 9, alt det som vil ramme denne jorda, og se når vredeskålene tømmes, all den lidelse som skal gå over denne vår jord. Hør, da er det om å gjøre at du skjønner det er tid til å løfte blikket. Jesus kommer snart igjen. Han kommer snart igjen. Det er ikke tid til å sove. Det er derfor vi venter på det salige håp. Jesus skal komme igjen. Og tenk når jeg sier det, Jesus skal komme igjen, så sier man, det er jo skremmeskudd, sier de. Er det det? Vi skal jo hjem og feire bryllup. Den dagen jeg gifter meg med Unni, tenk om jeg skulle si, det blir forferdelig. Da skal jeg gifte meg med Unni. Skal jeg se på henne resten av livet? Hvordan skal det gå? Nei, det var bryllupsfest. Og når jeg så Unni var pyntet som brud, så tenkte jeg, tenk, hun skal bli min. For en dag. Vi er på vei, på hjemvei. Du må løfte blikket. Og du må forstå, tiden herefter, den er meget kort. Jesus kommer snart igjen. Vi takker deg, Herre. Du har overblikket. Takker deg for du er den som våker over ditt ord. Du er den som vi får se fører retten fram til seier. Du ser situasjonen Israel står i. Rent menneskelig er den vanskelig, men du har overblikket. Du ser hva som også vi skjønner og ser av den profetiske klokke som slår sikkert. Så ser vi de mørke skyer. Vi ser hva som rører seg i horisonten. Men midt i dette så får vi jakt på det profetiske ord som du har gitt din menighet, og som du ber oss, Herre, i denne tid å jakt på. Takker vi på hjemvei. En dag er vår siste her på denne jord, så skal vi få møte deg som vår sjel elsker. Så ber vi, Herre, at du vil at det er denne høsten vi har gått inn i, må bli en innhøstningstid på Færøyene. En tid hvor bønnebarna kommer. En tid hvor frafallene kommer. En tid hvor vi får høre rop om frelse i din menighet. Hjelp oss, vi som har vært samlet i denne ettermiddagsstunden, at vi forstår tiden. Amen.